Ja, det holder jo nærmest jul. Og jeg tenkte jeg skulle få bjøye opp en liten skjold innenfor jul. Jeg skulle vilje ønske en god jul, en riktig god jul, så at jeg riktig hører kjens i hele kroppen høye magen. Og nå får jeg dagens avsnitt. Takk igjen og hei, ja, for at du holdt på ved deg en liten peik, eller frem og ta det. Det er ulike stakkfeller, det er en ekkorstakk. Jeg bygger opp at jeg oppspender en liten trebit og sin pein. Sier, hva fergen har ekkornene? Ja, jeg har jo sett at ekkorn forandrer jo fergen sommer og vinter. Men likevel er det som, litt som en kameleont og lever... Ekorn inn i grenskogen, da er en mer gråere, og leven inn i fureskogen, da er en mer rød. Så henne er en typisk grenskogsekorn, som det har gjestet inn i stakken. Mykke humant sett, antingen eller. Pang, og så er det klart.